on, old bitch! Ja. Old bitch, Bjarte bitch. Robot K har en katt, og uten radio får den fnatt. Robots katt er ikke en sånn kosekatt som er laget av hår og bomull og papp. Nei, Robots katt er en radiokatt, som for oss må betegnes, ja, som en skatt. Katten heter hverken Båsan eller Spurven. Nei, Robot har kalt radiokatten sin Lurven. Lurven kan ikke hoppe... Lurven kan hoppe, sprette og stå i bro, men aller mest elsker den lurvete gamle sko. Neida! Lurven, lurven. Sko, sko! Lurven, lurven. Sko, sko! Lurven, lurven.